Hei, jeg heter Ingvild Aksøyde Fossøy og er en av foreleserne ved Idrettshøgskolen på UiT, Norges arktiske universitet på campus Alta. Nå kan du ta 10 studiepoeng i hundekjøring som en del av det som går for bachelorprogrammet Arktisk friluftsliv. Og husk på søknadsfristen 1. desember. Så hvis du vil videreutvikle din yrkesrolle som naturguide, lærer eller terapeut med hund, så kom gjerne til Alta og del på spennende forelesninger i vårsemesteret 2018. Hjertelig velkommen!